God fastetid. Velsigna fastetid. Men hva egentlig faste og fastetida? Faste og fastetid handler om å avstå fra noe. Ikke for å skape tomrom eller plage oss sjøl, men for å få mer tid til det aller viktigste. Til refleksjon og dybde, bønn og barmhjertighet. Ja, fasta trenger ikke å handle om å avstå fra mat og drikke. Det kan dreie seg om å avstå fra helt andre ting som fyller hverdagen vår, for å gi mer rom til det viktigste. Hvem er Jesus? Hvem er jeg i denne verden? Hvem er jeg for andre? Og hva kan jeg gi til andre som jeg selv har mer enn nok av? Fastetida inviterer oss til refleksjon, til selvransakelse og til ansvar for våre medmennesker. Og til å søke Jesus Kristus gjennom bønn og stillhet og fellesskap. Hvordan skal jeg forvalte mine ressurser, min tid, min omsorg og min kjærlighet? Hvem trenger det jeg kan gi? Hvis du vil være med meg og oss i kirka i fastetida og faste, så låner vi pave Frans sine ord om fasten. Han sier: hvis du vil faste, avstå fra sårende ord og si gode ord. Avstå fra tristhet og la deg fylle av takknemlighet. Avstå fra sinne og bli fylt med tålmodighet. Avstå fra pessimisme og bli fylt av håp. Avstå fra bekymringer og ha tillit til Gud. Avstå fra klaging, fokuser på enkelhet. Avstå fra stress og vær i bønn for alt som ligger deg på hjertet. Avstå fra bitterhet. La hjertet fylles med glede. Avstå fra egoisme og vær barmhjertig. Avstå fra nag og søk forsoning. Avstå fra for mange ord. Vær stille og lytt. Og i Jesaja så står det: om du gir av ditt eget til den sultne, og selv metter den som lider nød, da skal ditt lys gå opp i mørket, din natt skal bli som høylys dag. Herren velsigne deg og fastetida di. Amen.